Hei sånn, det var lenge siden sist. Jeg har ikke sluttet med kanalen min, men det har vært en liten pause nå. Litt på grunn av helsa mi, og en del andre ting som har vært mer prioritert. Jeg har hatt en svenske tur som jeg har filmet, som skal holde på å redigere litt på nå. Men det tar mye tid, så jeg har bestemt meg for å kanskje begynne mer med streaming. Siden jeg ikke har tid til å redigere. Jeg har masse videoer utstående nå. Sikkert 10 videoer som jeg egentlig skulle redigert, men har ikke hatt tid, rett og slett. Så det litt synd. For jeg har lyst til å få ut materialet, så derfor tror jeg heller jeg skal begynne å sende litt mer live. Så derfor holder jeg på nå da, og pusser opp hobbyrommet. Jeg tømte hele rommet. Her var masse hyller hele veien, masse stash. Masse jeg ikke trenger i livet mitt. Jeg har hatt sikkert 5 forskjellige hobbyer før. Men nå tenkte jeg skulle jeg må holde meg til bilstereo, så det det jeg skal. Så derfor holder jeg å pusse opp her nå. Malt hele rommet. Her blir det svært streamingstudio, hele greia her. Der skal jeg også game og sende live, for eksempel unboxer ting, og så diverse. Andre hjørnet her blir det litt mer sånn makerspace. Jeg har en 3D-printer, og skal lage litt sånn forsterker testbenk og sånt nå, og vise frem litt forskjellige ting. Jeg har en gammel sånn DB15-element som går an å poppe opp og vise innmat og sånn, så at folk forstår litt mer hvordan det sitter sammen og fungerer, og sånt. Så det har litt rødde her, fortsatt. Og kvitte meg med alle tingene mine. Jeg har satt det ut her. Her står alle boksene som var ute hylla der. Masse bokser her. Jeg har satt og blitt, jeg bare stasjet det ut her så jeg får plass til å male. Dette det lille rommet, så jeg fikk ikke plass til alt, så jeg måtte ta på badet også. Så her står resten. Så det litt sånn høytalere og diverse, som skal... Jeg må selge det meste her, tenker jeg. RC-biler, diverse. Drifting, cross og en sånn buggy. Bare kvitt med alt sammen. Samme, jeg drev med båt og helikopter også. Svær båt her, 1,40 lang, han tenkte å bygge opp, men jeg får bare selge det. Jeg har gjort den, så egentlig gjør han til elektrisk. Egentlig så var det en sånn stor bensinmotor i den, men den selgte jeg, og så har jeg kjøpt en svær sånn 5000 watts motor, tror jeg der. Det hadde vært moro fått i gang, men jeg må prioritere. To 20K Sound digitale blokker som jeg skal selge. Se på Finn.no, og så skal jeg da bytte alle elementene i bilen. Så det vil si at alle elementene som jeg har i bilen nå, det jeg har solgt to alt. De skal selges. Så jeg har en 16 stykker. Så hvis du er interessert, så er det bare å kontakte meg på Messenger. Jeg kan selge dem for 2000 kroner stykke. Hvis du kjøper 4 eller enda flere, så kan man bli enige om pris. Men da vet du i hvert fall litt grann om hva jeg driver med om dagen. Kommer en ny video snart. Og det kommer til å bli mange flere utover nå. Prøv å kjøre på med streaming i desember hvis jeg ferdig med dette studio da. Så da det bare å følge spent med videre, så kommer jeg til å dukke opp snart. Da det bare en liten pause nå. Med å pusse opp litt. Og som sagt litt andre ting som skal fikses før jeg er ordentlig i gangen. Helsa har holdt seg bra nå. Bank i bordet. Så da får jeg satse på at ting holder seg. Jeg har startet en annen YouTube-kanal som heter Badass Gaming, som det blir en del gaming og sånn etter hvert. Men jeg har null videoer og sånn der enda, men det kommer. Som sagt, begynner å streame mer. Så, ha en fin dag videre, så ses vi snart.